spørsmål. Og nå hører det også med til historien, når vi skal fortelle om de mer personlige synspunktene, at også jeg har blitt mindre ytregående i løpet av årenes tid. Nå er jeg for eksempel for at det offentlige skal betale deler av skolegangen. Det var ikke før. Så også jeg har blitt mer moderat. Men jeg tror også at innenfor visse kontekster så kan det også forsvare reguleringer ut fra liberalistiske ståsteder. Men jeg tror ikke at man skal trekke alt mulig inn i liberalismegrepet. Selv om det finnes forskjellige svar på hva liberalisme er, så er det som Lars Svensen sier, at det er ikke alle svar som er like gode. Og det er bedre å ha nesten riktig enn å ta helt presist feil. Og hvis du da ser videre på hva jeg mener er liberalisme, og det her med at det skal være både frihet i økonomiske og personlige henseende, så tror jeg at de tingene henger så tett sammen, at hvis man sier at nei, jeg er liberalist fordi jeg er for økonomisk frihet, men ikke for personlig frihet, og omvendt, så tror jeg at man er i ferd med å sause sammen liberalisme med andre begreper. For eksempel, hvis du ser på noe så enkelt som at noen sosialister som kaller seg liberale, som da ønsker store restriksjoner på for eksempel handel, eller salg av varer, så kan jo det fort bli inngrep i personlig frihet, som ytringsfrihet, hvis du ikke kan selge for eksempel religiøse tidsskrifter på tvers av landegrenser. Hvis du for eksempel er veldig opptatt av økonomiske restriksjoner også på valutaomsetning, og det er at du skal kunne veksle norske kroner i annen valuta, så vil jeg også mene at det er noe som går over i begrensninger på personlig frihet. For det er naturligvis å sette begrensninger på hvor du da kan bevege deg ellers i verden. Så det med at man skal være, liksom være sosialist og samtidig være veldig liberal, det har jeg veldig store problemer med å si at det er forenlig. Men det regner med at vi skal komme inn på senere. Men alt i alt, det viktigste for oss som er liberalister, mener jeg, det er at vi er for en minst mulig grad av statlig makt. Vi ønsker å redusere både statlig omfang og statlige oppgaver. Men, for ikke å ta diskusjonen langt ut i prinsippene, så tror jeg at det er en ting som er veldig viktig, og som jeg hørte en italiensk professor snakke om, da skal jeg forklare hva som er kjernen i liberalismen. Og det er at hvis du ser på hva de forskjellige tenkerne er kommet fram til, og hva liberalister har vært opptatt av opp gjennom tidene, så er det ikke store, metafysiske, abstrakte fenomener, men det er konkrete, praktiske forhold, når det gjelder forholdet mellom stat og enkeltmenneske, og hvor man ønsker å redusere staten for å fremme mer menneskelig velferd og mer menneskelig forbedring. Og det tror jeg må være kjernen i liberalismen, og det vi liberalistene bør være opptatt fremover. Takk for meg.